kollegaene fra Rogaland, men ikke minst våre gode naboer fra Agder. Jeg er stolt av å ha vært ordfører i Sola kommune i ett år og en dag i dag. Sola kommune, hvor FRP hadde sin første ordfører i 1987. Sola har nylig blitt kåret til Norges beste kommune i NHOs kommunebarometer. Og det er blant annet fordi Sola har Norges største arbeidsplassdekning på hele 146%. Og jeg tør ikke tenke hvordan Sola kommune hadde sett ut dersom all næringsbeskatning hadde lå igjen i kommunen. Det er 15 objektive målebarometer som danner grunnlag for denne rangeringen. Og det er mange av de punktene som er knyttet til ulike elementer av næringslivet. Det er derfor riktig å si at det i stor grad er bedriftenes ære at Sola har vunnet denne prisen. Det betyr selvfølgelig at politikerne i Sola har vært flinke på næringsutvikling, men samtidig som næringslivet vårt gjør det særdeles godt. La meg si det sånn, det er ikke gitt at vi hadde vunnet denne kåringen dersom den hadde vært i dag med den utfordringen olje- og oilservice-sektoren står i. Og det bringer meg over det jeg vil snakke litt om. Fremskrittspartiet har vært og er oljearbeideren sin beste venn. Og dette er noe vi må ytterligere forsterke i den krevende tida, hvor alle snakker om det grønne skiftet og ESG. Dette betyr ikke at vi i Fremskrittspartiet er imot en dreining av næringslivet mot en grønnere og mer miljøvennlig alternativ, men at vi ikke må glemme det som har vært og fortsatt vil være bærebjelken i lang tid fremover. Vi har vært i en situasjon lenge hvor store deler av landet ikke forstår viktigheten av disse arbeidsplassene og ønsker å avvikle eller endre rammevilkår i negativ retning for denne næringen. Dersom ikke Fremskrittspartiet har vært pådrivere på ordningen om å endre de avskrivningsreglene for næringen nå nylikt, så hadde det sitt ganske mørkt ut på kort sikt. Takket være de endringene, så ser en fortsatt liv i denne bransjen. Fremskrittspartiet må være garantisten for at en får en faktabasert diskusjon, hvor jeg er trygg på at dersom en bruker fakta, så vil oljenæringen fortsatt stå sterkt de neste 10 årene. Og det er dersom oljefondet skal fortsette å øke til glede for hele AS Norge. Da er det viktig at vi snakker med uforminsket styrke om denne viktigste næringen for hele Norge. Jeg ønsker også kort å nevne to viktige saker for vårt landsmøte, og det er at vi får bred støtte til resolusjonsforslag 13, hvor en har gradsfrihet for universitetene. For der står vi med et nytt universitet, og et nytt sykehus oppi en viktig diskusjon om medisinstudiet. Til slutt, at partiet står sterkt og samlet bak det som vår gode partileder Siv Jensen nevnte tidligere, med å endre innsigelsesretten over det lokale selvstyret. For tallene viser at under tidligere regjering så fikk fylkesmann medhold i 80% av innsigelsesakene, og nå er det motsatt. Derfor er det på tide at fylkesmann tas vekk denne ugreie ordningen med å stoppe alt som heter lokaldemokrati. Takk for meg, og lykke til med resten av landsmøtet.